God dag og velkommen, Andreas, lærer på VG1 restaurant- og matfag. Nå skal Hei. Han forevise en oppdeling av torsk. Hei! Da har vi fått en nydelig skrei som vi skal vise dere hvordan vi skal gjøre opp. Nå viser jeg hvordan vi vil gjort det i butikk når vi skal selge disse nydelige skivene med skrei til kunder, for at de skal få en best mulig opplevelse. Altid når vi får inn skrei, så sjekker vi jo kvaliteten og kvaliteten på fisken på forhånd. Det har vi gjort. Og hvilke kvalitetskriterier har du? Det er fem kriterier. Man skal se på øyne og gjeller. Nå er jo denne her uten hode, så det er vanskelig å se. Men da kan vi også alltid jukse, så skal vi se på fangstdatoen og holdbarhetsdatoen på pakka. I tillegg så skal den være blank og fin i kinnet. Den skal lukte hav. Og når du dytter på kjøttet, så skal den sprette tilbake i riktig form med en gang. Da har du tegn på at du har en fersk og fin fisk. Denne fisken skal i skiver. Når vi skal ha fisk i skiver, så er det veldig viktig at vi tar av alle finner på fisken. Og det gjør vi rett og slett med en helt vanlig saks. Så klart, hadde man hatt en litt skarpere saks, så hadde det gått litt fortere. Men det er jo ikke så mye fisk vi skjærer opp her hver dag. Hva er forskjellen på en torsk og en skrei? Skreien kommer inn fra Barentshavet for å yte nå i januar, februar, mars. Den har svømt i veldig kaldt vann, så musklene er veldig kraftige, og musklene er jo det vi spiser på fisken. Så får du veldig store og fine torsker med helt nydelig kjøtt. I tillegg så kommer du da også yteklare med masse rogn. Og det er jo en delikatesse, dette med skrei, lever og rogn. Er det bare rognefiskene som kommer, eller? Ja, det kommer jo hannfisker også. Hvis ikke så hadde det ikke vært noe morsomt. Og man kan også få kjøpe melke hvis man går til fiskehandleren sin. Men det er ikke det mest vanlige å finne i fiskedisken. Hvor mye veier denne fisken der da? Denne fisken veier ca. 7 kilo uten hode. Sånn, da har vi snart gjort, tror jeg, én finne igjen. To! Dette her gjør vi jo fordi når vi trekker disse skivene, og de skal serveres på en tallerken, så er det ikke noe hyggelig å få en sånn fiskefinne stikkende opp. Sånn, dette her sparer vi jo på, det går i krafta. Når vi har kommet så langt, så skal vi ta ut svømmeblæra som ligger langs ryggraden på fisken. Dette er den som bestemmer hvor høyt fisken flyter i vannet. Den er seig, og den er ikke noe fin. I tillegg så må vi fjerne blodranden som ligger langs ryggraden etterpå, for å få hvite og fine fiskestykker. Hvis ikke vi klipper her da, så får vi ikke den ut. Man følger bare den her langs ryggraden, helt inn, og så på motsatt side en gang til. Dette er liksom lungene, dette da? Nei, lungene er jo gjellene, som puster, gjør om oksygenet i vannet til pustbart oksygen for fisken. Sånn. Når den er ute, så sitter vi igjen med denne svarte hinna som ligger her. Når den er så svart og fin som den er her, så forteller det meg at dette er en skrei. En torsk vil ha hatt en mye gråere hinne. Den tar vi også bort, ikke fordi den er noe vond eller noe farlig, men rett og slett bare fordi den ikke er noe pen. Og den er ikke noe særlig å få mellom tennene og noe sånt. Sånn, da har vi kommet så langt. Nå skal vi fjerne blodranden som sitter under her. Beste metoden å gjøre det på er med en fiskebørste og under rennende vann. Nå har jo ikke jeg rennende vann her. Så jeg viser det bare fort her, så gjør jeg det ferdig på stasjonen bak meg. Det er to blodrander, en på hver side av ryggraden. Så skal jeg bare så der.
Da har vi en fisk som er fin og klar til å starte å skjære i skiver. I tillegg når vi skjærer fisk, så er det viktig at vi har det litt tørt og godt under på underlaget. Det er ikke skjell på denne fisken, men det er slim, og hvis slimet ligger på fjøla, så blir det glatt. Da kan man fort kutte seg. Her ser man ryggvirvelene inni. Og jeg synes at en torskeskive skal være to ryggvirvel. Det er da cirka like stort som en tomme hos meg. Kjekt å vite, det kommer jeg frem til etterpå. Og så jobber vi med disse ryggvirvelene for å få riktig størrelse på skivene etter hvert som vi kommer. Starter med å ta bort nakken. Da har vi ørebeina her. Starter med å kutte opp under ørebeina. Dette beinet er så sykt at hvis ikke jeg gjør dette, så klarer jeg ikke å kutte gjennom til vanlig. Så der. Siden jeg er høyrent, så legger jeg nakken mot min høyre side. Så ser jeg da på undersiden her hvor leddet ligger, og kutter rett over. Det er mange som bruker på om det er et helt fint, helt glatt stykke. Hvis jeg hadde brukt en sagkniv i stedet for en glatt kniv, så ville jeg ødelagt kjøttet når jeg kuttet inn i fisken. Men hvis jeg ikke kutter rett på leddet, så har jeg null sjans til å komme gjennom med en helt vanlig kokken. Sånn, så ser jeg her da, to ryggvirbler ned. Og så fortsetter man rett og slett bare til man har kommet seg helt gjennom hele fisken. Glatte og fine stykker. Under her har jeg en bøtte med vann som jeg legger fisken i for å skylle ut den røde fargen som kommer. Her ser dere da. Her ser du kjøttet, helt fint og glatt, ingen skader. Ryggvirvelen ligger her. Under her har vi fjernet blodranden. Er det ikke litt mer komplisert å filetere torsk framfor laks? Torsken har en annen benbygning som gjør at den er litt mer utfordrende å filetere hvis ikke man kjenner til beinbygningen. Laksen har så myke bein, du kan bare skjære rett gjennom alle. Men som dere ser her, når jeg bommer bittelitt på ryggvirvelen, så må jeg faktisk bruke litt krefter for å komme inn. Nå har jeg kommet forbi buken, så nå ser jeg ikke lenger hvor ryggvirvelen ligger. Da må jeg rett og slett bare kjenne etter med fingeren og titte litt. Hvis jeg bare bommer noen få millimeter, så treffer jeg ikke, og da har jeg null sjanse til å komme igjen. Vi kunne ha skivet opp hele fisken til skiver. Da hadde vi også endt med at noen hadde fått et halesyke som ikke er så pent. Så det vi gjør i stedet for, er at vi tar bort en filet på slutten her. Fisken har jo to sider, som dere alle vet. Like på hver side. Jeg går inn fra nakken, inn til ryggbeinet, følger ryggbeinet nedover. Så snur jeg bare fisken, og så gjør jeg sammen på andre siden. Når jeg gjør dette her, så vil jeg få maksimalt ut av fisken. Og i tillegg så får jeg fine snitt. En filet.
Det finnes raskere måter å gjøre det her på. Men når jeg gjør det på den måten her, så er jeg sikker på at jeg får så mye som mulig av kjøttet på filéen. Og så fin og salgbar filé som mulig. Når man gjør det på raskere måter, så gjør man fort en liten feil. Nå har jeg også en bøtte under her som går til kraft. Sånn, da har vi fått ut en nydelig torskefilé. Eneste som sitter igjen er kinnet. Det skal vi også ha av. Da skjærer jeg bare en lite snitt bak på halen. Så jeg får lagt kniven min under. Og så får jeg litt å holde i. Så legger jeg fisken på enden av fjøla, så at jeg kan dra kniven flatt uten å krasje hånda inn i bordet. Gjør meg klar, ta godt tak. Så skal man bruke en kombinasjon av krefter. Jeg skal dytte kniven fremover, samtidig som jeg drar skinnet bakover. Når du gjør dette her helt riktig, så får du deg en filet uten noe skinn under. Og i tillegg så får du skinn uten noe fisk på. Dette skinnet kan du tørke, dehydrere, sprøsteke, fritere. Masse muligheter med dette. Sånn, da er det en side igjen. Akkurat samme, et lite snitt ned så jeg får noe å holde i. Legg kniven flatt. Tar tak. Og skjær ut. Ja, og hva skal denne fisken brukes til nå da? Denne vakuumerer vi og fryser og bruker det senere. Og de andre nydelige stykkene med fisk her, de skal vi posjere i lettsaltet vann i morgen. Så da kan elevene glede seg til en ny dag med forskjellige fiskeretter. Takk for meg. Tusen takk. Bra. Skal du trykke på stopp, eller?